en och gå! Nu, kom igen. En jumpskott. En och... Nej, så är det väldigt bra. Bra folkens, kom igen. Håll dig rytme, håll dig rytme. Tio sekunder. Bra, Henning. Kom igen. Håll, håll, avbryt. Alle fire, alle fire, alle fire. Veldig bra, bra Henning. Kom igjen. Kom igjen. Ready for camp. Med oss tilbake, ta tilbake, tilbake. 10 sekunder, kom igjen. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Bra, Freddy! Kom, jump squat. Kom igjen, Freddy, kom igjen! 10 sek, kom igjen! 10 sek!